Ja, velkommen. Det er nest siste forelesning, eller siste ordinære forelesning. Så i dag så skal vi se på kapittel 6, integrerte prosesser. Men før det så, ja, hvordan gikk det med øvelsen? Det er greit. Produksjon. Det er ikke ja, det gjør det vel, hvis du har gjort det. Det er bra. Det var noen som spurte om, og mente at det var en feil da. T4 som spurte om hvorfor det sto, vi skulle summere opp antall komponenter som var i en sånn sykkel da. Så var jo det bare dere gjør, ta det ut sant, i et regneark, og så bare, for det er en vanlig operasjon da, at du trekker ut noe fra et ERP-system, og jeg tok nå bare denne bill of material, så det er ganske enkelt. Og så skulle dere summere opp antall komponenter, sant? Og da fikk dere, noen som husker hvor mange det var? 25. 25? Ja, det var akkurat. Hvorfor var det, hva det var som, vi ser om jeg husker hvor vi fant den der. Hvorfor, det, altså 25 var det ikke rett i hvert fall, for å si det sånn. Nei, altså, jeg skjønner at dere gjorde det da, for at det var, men det var en liten ting der. Er det noen som ikke hadde 25 da, eller noen som husker noe om det der? Nei, 23, og du hadde 24. Og du bak her, skal du ha det? 23, ja. Ja, kanskje. Det var interessant. Samme sykkelen og to tonnuren. Ja, ja. Det er jo viktig det, å få riktig antall hjul på sykkelen og så videre. Kommer det som firehjulsykkel? Det er det med, det kommer jeg med. Det var sant, det var du rett i. Vi talte det manuelt, så da fikk vi samme som autosummering. Ja. Men hva telte du? Du, x, t, r, 3, 3. Skal vi se, vi må være best å skru på lyset. Hvor var vi fann den der bild og materialen da? På. Skal vi se. Nei, hva som kan være, hva som er forskjellen på, hvorfor er det forskjellige antall da? Noen som, skal vi se på den forresten, den lå kanskje her nå, slipper å eksportere det på nytt. Gjør tråd, bla bla bla, yes, skal vi se, var det den her det? Skal vi se, deluxe, det var vel ikke den her, kanskje, skal vi se nå. Nei, det her var jo en, nei, ikke den. Jo. Det var ikke den her. Der er den vel.
Her var den. Men jeg var ikke et regneark akkurat nå da, men jeg summerte det jeg fikk 23. Så hvis jeg fikk noe annet enn 23, så var ikke det så bra. Men hvis du teller nedover her da, så blir det jo 25. Hvis du sitter bare tell antall, er det 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 24, 25. Akkurat. Så hva er det? Hvorfor er det sånn? Det er jo en grunn. Vi må rett og slett se på komponentene her da. Sant? For at, det er jo hva er en sykkel for nå. Det vet vi jo. Ja, ganske bra hvor mange hjul for eksempel av en sykkel. To hjul, de står der. To hjul. Men så vet jeg at hvert sykkelhjul da består av ulike komponenter, og det har de listet opp her da. Så hvis vi ser på de øverste her, så står det to sykkelhjul, og så står det rammer, og så er det gire og så videre nedover. Så der er det ferdig, men så går de og beskriver de to sykkelhjulene i mer detalj her nede da. Så du kan ikke ta de med en gang til, de to sykkelhjulene, for her er detaljene i sykkelhjulene. Så delene du trenger, disse delene du trenger for å skru sammen sykkelhjulet, og da har du jo de to sykkelhjulene her da. Det står, ja, det vet jeg ikke hvorfor da. Men hvis du, ja, eller uansett, det står null her, men hvis du teller med disse delene her, så er jo det de delene som skal til for å lage to sykkelhjul. Nei, hvis jeg spør hvor mange deler skal du ha for sykkelen, så sier du 25, så sier jeg nei, 23. Men hvis du skal si 25, hva du vil ha da? For hvis du tar alle disse 23 delene, så får du nok til en sykkel. Du behøver ikke to ekstra hjulene oppi her. For de her to her, nei, disse her delene her, de blir nok til to hjul. Så det hjulet her oppe, det står jo der oppe, ikke sant? Ja, så hvis vi tar med det, hvis vi antar at hjulet var ferdig, så er det jo greit. Da ville vi bare ha to hjul, altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 komponenter består sykkelen av, ikke sant? Men så sier jeg, nei, nå ser vi, det er en sånn multilevel-bom der, altså vi ser på at hjulet i seg selv, hvert hjul, det vi ser vi på som deler da. Så da er disse delene. Ja, for den står der oppe, og den står her oppe, og så... Hæ? Hvorfor den står på null? Nei, det vet jeg ikke, men her står delene som inngår i det hjulet. Ja, men er det den litt lenger ned? Tre her ned, der? Her? Nei, der. Der er midt i valget. Her, ja. Her står noe. Er det den da, som synes du har? Nei, skal vi se hvilken nummer den her da. Jeg måtte nesten... Ja, hvorfor den stod der? Det var litt rart. Touring aluminium wheel. Skal vi se, touring tire. Cube, wheel, tired. Men jeg lurer på om det er den der felgen. Hvis du vet hvordan en sykkel ser ut, så må du ha dekket, så må du ha slangen, ja, og så må du ha felgen, så må du ha de tingene. Så det er sikkert en del av hjulet da, men det kaltes det samme, for her heter det Touring Wheel Assembly, mens her heter det bare Touring Wheel. Nummeret. Ja, men... Hæ? Det er det. Nei, så det er sikkert rett. Nei, det er sikkert rett. At det skal være sånn, at hjulet, at det skal være 23, at hjulet består av disse delene her da. Jeg skjønner det. Ja. Skal vi bare vette at den delen skal ikke være her da? Nei, det var derfor jeg bare akkurat tegnet opp sykkel. Skal ikke vite det, så ser du på den her, skal vi se en sykkel, ja, her ser vi sykkelen, ja, så tegner du, ok, hvor mange har vi på nivå 1? Jo, så begynner du der borte, og da er det nivå 1, og der står det touring. Gjorde dere det? Tegnet opp den her, aluminium, wheel assembly. Uh,
Og det vi kunne ha skrevet opp under her, da, sånn som de viste oss i boka, eller hvor vi så det, det var TRWA, TRWA 1350, så det jo en unik hjul, og så stod det, kunne vi skrive opp antallet 2, og så var det, så det jo på nivå 1, og så hadde vi 18 med den her, alle enerne der borte da, så vi ser på alle de her enerne her, og det neste var Turing Frame Red. Red, sant, og den var og den var TRFR TRFR 33 50, og det var en av den, og så videre bortover sånn, men så kom vi på nivå 2, og det var, så ser vi, ok, hva er det på nivå 2? Jo, det ligger under Turing Aluminium Wheel Assembly, den koden under der, så er det level 2, så den er enda finere, så da kommer vi, tegner vi opp her. Og der var det. Ja. Ok, la oss nå bare se da. Det. Ok, vent litt nå, skal vi se her. Turing Tire. Turing Tire. Ok, la oss se her. Turing Tire, det er jo TR-TR-1350. TR-TR-1350. Og hvor mange dekk skal vi ha på en sykkel? 2. Sant? Så nå har jeg nå tatt med de 2 dekkene her da. Sant? 2 dekk her. Ok, så tar jeg neste borte her. Og så tar jeg med. Skriver ikke opp alt da. Skal vi se, vi har altså dekkene, tube, aluminium. Så alle de der bortover da, det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så der var de 2, så hadde vi 2, 2, 2, 4, 2. Så hvis jeg tar alle og skrur sammen det her nå, så får jeg jo 2 hjul, sant? Det er vi nå enige om. Dette blir 2 hjul, så skrur sammen det. 2 hjul. Er vi enige om det? Ja. Så skrur sammen det, så blir 2 hjul. Ok, så da har vi 2 hjul. Så hvis vi tar disse delene her, som er til sammen 1, 2, det blir 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 2 hjul består av 14 deler. Ok, så da har vi 14 deler, og da har vi 2 hjul, så da behøver vi ikke å telle med de 2 hjulene som står øverst her, for da får vi jo 4 hjul da. Så da har vi 14, og så får vi 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Så, men, ja, så jeg påstår at det er 23. Så hvis du har en multilevel bom som er kjempestor da, så vil du jo ikke, må ikke begynne å telle om igjen, for det her er jo veldig enkel egentlig, han er 2 nivå, 3 nivå da, kan vi si. Sykkelen, og så er det 2 nivå. Ja. Så det er bare å lese litt nøye det som står her, og så finne ut, og så tenke litt selvfølgelig, hadde vi jobbet i en bedrift, så vet vi jo hva sykkelen består av da, så da ville vi jo ikke egentlig sikkert lurt på det en gang, for at vi har jobbet så nært med det. Men det er mest bare, som du ser et skjermbilde sånn som det her, det er akkurat likens i Microsoft Navision, Microsoft Dynamics, i flere andre ERP-system, så viser de som regel alltid en sånn bill og material på den måten der da. Fordi at hvis du tegner det sånn, så det her, det går jo greit på 2-3 nivå, men har du et stort stort produkt da, en bil eller noe, så er det helt umulig. Og så visste her i boka, så visste de jo for et fly hvor mange deler var som sto her. The production process. Rullebrettet er jo veldig enkelt. Her står det her da om side 105 om bill og material for en Boeing 747. Det var mer enn 6 millioner deler. Ja. Og, men den var jo veldig kompleks da, men uansett så er det, så er en sånn listeform veldig effektiv, for da kan du bare fortsette lista i det uendelige nedover uten at
Vi går tom for plass. Ok. Så det var produksjon. Men nå skal vi snakke om dagens tekst, som er siste kapittel, da. Jeg tror bare skrur av den her litt. Så det som er litt fint med siste kapitlet, det er ikke noe nytt. Vi bare setter sammen det vi har lært før, da. Og det vi har hatt om før, det er jo innkjøp, salg og produksjon, prosessene, forretningsprosessene. Nå er det jo sånn da i virkelig liv at når vi skal selge noe, for eksempel, så så ikke alltid vi har det på lager, selv om vi forutsatte noe når vi kjørte salgsprosessen at det alltid lå på lager. Men ja, noen av dere oppdaget jo når vi skulle produsere at en del av delene ikke var på lager, så måtte vi få tak i det. Og sånn er det jo nesten alltid da, og det er jo det som de slår sammen alle de her prosessene til en prosess, at de henger sammen, så blir integrerte prosesser. Så det er det her siste kapitlet handler om, og det er jo ganske naturlig og greit å forstå. Men hvis du plutselig får et skjermbilde og ser en sånn integrert prosess på skjermen i SAP uten å vite noe om integrerte prosesser, så blir det sånn, overveldende da. For plutselig, utifra en salgsordre, så kan det bli generert masse produksjonsordre, masse innkjøpsordre for alle delene, får en hel skog av ordre og ting som foregår. Så du tenker på, wow, her er det noe spesielt, men det er ikke, det er bare liksom akkurat det samme om igjen og om igjen for alle delene, for eksempel, som inngår i et produkt. Så det er utrolig enkelt. Hvis dere kan de her tre første prosessene, så er det i hvert fall greit å få en oversikt. Så nå kapittel 6. Og da skal jo de tingene henge sammen, og det her er jo sånn produktbasert ting der, at vi lager et produkt, det rullebrettet. Så vi skal få ting til å henge sammen, så er det jo det antall rullebrett. Så jeg bruker litt tid på å forklare i boka da, at ok, hvis du selger et rullebrett, men så har du ikke nok på lagret, så må du jo få flere ting på lagret, ikke sant? Og så kjøper du inn, eller produserer. Og når du skal produsere, skal det mangle deler, så da tar du det inn på lagret. Så at lagret er på en måte bindeleddet, det er limet i prosessene. Så lager er det som er det som gjør at ting henger sammen. Men så vet vi jo kanskje, i hvert fall i de bedriftene, hvis dere studerer logistikk og sånn, så er lager fy-fy. Du ønsker ikke å ha lager, for det er dyrt. Så du prøver hele tiden å unngå lager, så du prøver sånn make to order og hva det heter for noe, produce to order og alt det greiene som de holdt med, sant? Så du prøver å unngå lager. Men hvis du skal prøve å unngå lager, så må du fintune alle prosessene dine, så det er vanskelig å gjøre. Så i praksis har de aller fleste lager, da. Så det er det vi ser på her, og det er mye enklere å integrere prosessene da, når det går via lagret. For da har du det som en sånn bindeledd.
Ja, så vi vi setter sammen til en prosess felles ressurs. Her lager. Og tidligere så har vi jo gjort det manuelt, sant? Så er det delt ut i arkene, og vi har kjørt det som rollespill veldig sånn detaljert. Men nå er jo det de samme prosessene om igjen og sånn, så vi gjør ikke det. Så i boka så hopper den bare over det nå da, det med den papirbaserte prosessen. Så nå er det, bruker vi bare da, tenker oss at vi bruker et system for oss å støtte prosessen og automatisere delene. Så vi ikke på papirbasert så jeg tror det enkleste er å tegne den figuren, så snakker vi litt om hvert steg. Så det som er de bærende elementene i boka da, hvis den klarer å lære seg de figurene uten at, så er de veldig gode knagger å bruke for masse, mange ting vi skal se. Så la oss gå litt rolig gjennom den. Så vi tenker oss, det som er tegnet opp i detalj i boka da, det er at vi skal selge noen rullebrett, og så viser de skjermbildene for 10 rullebrett og ordrene som kommer inn og så videre. Skal vi se. Dere kan jo, figuren er jo på side 127, men det er kanskje vi skal tegne den etter hvert nå, men dere bør jo lære dere å tegne den, og så skal jeg tegne den litt nå, bare sånn. Så det som vi antar da, det er i hvert fall det at vi starter med et salg nå. Så da er det sånn at når vi, hvis vi husker tilbake da, så var det jo et tilbud som vi en forespørsel fra en kunde, og så sendte vi et tilbud til kunden. Så her er det motta forespørsel. Så vi begynner øverst nå her, så det blir litt god plass. Motta forespørsel. Så det er det første som skjer. Og så nå i det her kurset så har vi jo tegnet en sånn boks rundt med piler på. Og det er de eneste boksene vi har brukt. Mens i det virkelige liv så finnes det mange bokser. Vi skal se noen eksempler etter hvert nå på en par til. Men det er litt fint likevel, selv om vi ikke er så nøye. Jeg skjønner jo hva dere mener hvis dere bare skriver motta forespørsel fra kunde her. Jeg skjønner at dere mener det steget, men det er litt viktig at dere føyer på de symbolene, fordi at i praksis så er det viktig at de symbolene er der, for som regel hvis du skal jobbe med modellering, så det er jo en modell da, hvis du jobber med modellering, så er det utrolig deilig å også ha symbol på alt, for da kaster du bare et blikk på modellen for å skjønne hva som foregår. Så det å vende seg til å være litt nøye med symbolene, det vil gjøre det mye lettere når det begynner å bli litt større. Og mer reelle ting. Motta forespørsel fra en kunde, og hvilken avdeling var det som, hvor du mottar forespørsler? Salg, ja. Så her, skriver det, blir trangt, men skriver salg her. Salg
avdeling. Og tidligere så tegnet vi jo enten ERP-systemet eller et dokument under her, men det antar vi nå bare at vi vet at det kommer inn sånne dokument og at vi bruker ERP-systemet etter hvert. Akkurat når vi mottar forespørsel fra kunde, så er jo det et papir eller nedpost eller noe, så det er ikke datasystemet involvert. Og så sender vi jo da på neste steg her, så husker vi hva vi gjorde? Vi lager og sender tilbud. Og det var også på salg, da. Salg. Og så antok vi, og gjør vi fremdeles da, at vi får tilslag. Så da motta hva vi mottar for nå? Ja, ordre. Hvordan ordre er det egentlig? Nei. Motta en innkjøpsordre fra kunden, da. Men derfor skriver de ofte motta kundeordre, eller kan skrive innkjøpsordre. Vi må ikke begynne å tenke at vi er innkjøpsprosessen. Kundeordre. Men det er jo kunden som har lagd en innkjøpsordre, og den sender han til oss. Så ikke skriv motta salgsordre her. Ja, nei, jeg tror det. Det er jo helt naturlig. Det er bare at av og til så går det litt i sur med ordrene, og det er noe greit. Motta kundeordre. Og så, når vi mottar den, så setter vi oss ned, og så neste steg er da. Hva vi gjør da? Vi har mottatt en kundeordre. Akkurat da lager vi et internt dokument som vi har i vår bedrift, en salgsordre. Og hvorfor lager vi egentlig en salgsordre? Det er et internt dokument, og det er en salgsordre. Er det noen grunn til det? Husker du? Hva heter det? Vil du gjette på et eller annet? Nei. Hva hadde du ditt forslag, eller? Det var et lager jeg skal vite hva de skal plukke sammen til kunde, og så må vi på en måte, når vi legger inn salgsordre, så får vi prisene. Ja, det er jo viktig, så de andre vet i bedriften at det er mottatt. Så regnskapsavdelingen vet hvem som fakturerer kunden. Det er også viktig. Det er riktig, så du må få registrert det og godkjent ordren, da, det er jo det, sånn at de andre ser det, men det er ofte andre ting også som i hvert fall i siste har blitt veldig mye fokus på, det at du har så mange salgskanaler, da. Kontrakt? Nei, det er ikke kontrakt. Det er det meste at du har så mange salgskanaler, for nå kommer det for eksempel en som ringer inn og bestiller varer, og så er det en som sender på fax, og så er det en som sender på e-post, og så har de sånn nettwebbutikk, for eksempel, så har masse salgskanaler inn, da. Og det er jo, ja, multi-channel, bare se, og det er mange bedrifter sliter på det, så de har noen som sitter og jobber med webbutikken, som skal levere, og noen som sitter alle, men hvis du tar alle sammen da, sier til alle sammen, ja, uansett hvordan det her kommer inn, så skal alle lage en salgsorde, den skal se akkurat sånn ut. Og det er litt viktig da, så håndtere sånne flere salgskanaler da, multi-channel eller hva det heter. Så derfor så tar jeg noen strømlinjeform i det, altså at når du har fått lagd din salgsordre, så er det sånn som du sier, da er det resten av bedriften for å vite om det, og det står der, og det er godkjent av salgsjefen, og så videre. Og sånn er det jo da, men det første, og så når vi har lagd en salgsordre, så er det klart til levering. Men nå i det her tilfellet, når vi kjører integrerte prosesser, så kommer vi til et sånn beslutningspunkt nå. For det som skjer her da, når vi har lagd salgsordren, så skal den jo begynne å plukke varene, ikke sant, og så sender de ut, for du har jo solgt de. Men nå så legger vi inn en sånn eksplisitt eller et sånn tydelig punkt her da, for oss å sjekke, er det nok på lager? Nok på lager? Spørsmålstegn. Og da er det et nytt symbol, decision point, så det står i boka beslutningspunkt. Er det nok på lager?
Og hvis det er nok på lager da, ja, her, så har de tegnet en ny pil som heter Go. Vi bruker den her også, og den ser litt annerledes ut. For den har to sånne her da. Og det er bare for å vise, ok, vi hadde nok på lager, ja. Da fortsetter vi, Go. Og da var neste punkt her, hva det er for noe, hvis vi hadde nok på lager, da er det... Hva vi gjør når vi hadde nok på lager og skal bare få... Ja. Tror jeg pick and pack, eller prepare ship med det, pick and pack. Plukk, plukk og pakk, kan vi kalle det. Og så husker vi at vi alltid skal ha verb inni her, aldri kommer noe ordre, eller ja, lag, salgsordre står det her da. Motta kundeordre, men alltid et verb. En action, for det er et prosessdiagram i tegnet. Skal vi se, ja. Plukk og pakk, og så er det jo, når vi har gjort det, så send ut, ja, goods issue, eller send varene. Og så sendt varene, hva gjør da? Ja, bra, lag. Send faktura. Og så siste. Så det er akkurat den samme så salgsprosessen som vi hadde, av de her åtte stegene. Men så har vi fått noe nytt her, og det er det beslutningspunktet, og da hadde vi ja. Men ok, det er selvfølgelig et annet alternativ her, det er nei. Vi har det ikke på lager, og da, hvis vi ikke har det på lager, hva må vi gjøre da? Hva gjør vi? Tar kontakt. Ja, produsere mer, eller hvis vi ikke, første vi gjorde da, hvis du ikke var en produksjonsbedrift, så kjøper du mer, så du har to alternativ, enten lager mer eller kjøper mer. Så, men ok, her nå er vi en produksjonsbedrift da, så la oss se, skal vi se no, og da har de et sånn, så står det stopp her da, med stopp midlertidig, stopp salgprosessen midlertidig. Så da tegner vi et skilt, noe sånt. Stoppskilt. Stopp salgsprosessen midlertidig. Det var ikke nok på lager, så da må jeg bare salgsavdelingen vente litt. Og så går vi over og så tegner det sånn som de har gjort det, kanskje. Rekker det, ja. Skal vi se, da står det her, produser bare, så da går vi bort her, så starter vi produksjonsprosessen her borte da, og så, og da var det ikke nok på lager, ja, forresten, skal vi se, vi har glemt å skrive på avdelingen her, er det nok på lager? Hvem som kan egentlig sjekke det her? Hvordan gjør vi det? Hva som burde stå over her? Hvordan avdeling er det som gjør det? Lagre, ja, for eksempel. Er det nok på lager? For dem skal jo plukke og pakke, da, så lager, men det kunne ha vært salg, for så vidt, da. Lager. Sant? Men, og her var det jo plukk og pakk, det var lager. Lager. Og ja, de som sitter på salget, ja. Så de kunne ha gjort det, men i det eksempelet som er gjennomgått i detalj i boka da, så skriver de lager, at det er lagret som utfører det. Og ja, det er hip som hopp. Men de har diskutert det ganske inngående. Lag og send faktura, det er jo på regnskap. Eller økonomi, vet du hva vi kaller det? Regnskap. Så hadde vi de avdelingene. Stopp salgsprosessen midlertidig. Det er på en måte bare, ja, det gjøres nå. Og så
er det at vi kommer inn her, og det, vi begynner på produksjonsprosessen, så er det jo først det var så det er hva vi fornærst da, forespør eller hva vi kalte det for noe request ja, noe sånt, vi kan gjøre det, request production, vi bare tar det ganske rett over så forespør om produksjon og hvis vi nå holder oss på lagret, så sier vi at det var lager det også forespørsel om produksjon og da ble det jo laget en sånn ja, det var neste men hva er forespørselen da neste er lage eller forespørsel om produksjon, da er det et sånn det er et sånn planned order de kalte det men så er det her er det når du skal lage en produksjonsordre så er det egentlig det samme som å godkjenne produksjon så de har kalt det da godkjenn produksjon ja. Det går helt fint for det gjør jeg også nei, produksjon, godkjenn produksjon og det er jo authorized production står det og kunne jo det blir jo ikke noe galt hvis dere skriver lag produksjonsordre. Det er jo i produksjon, det. Produksjon. Så godkjenn produksjon, lag produksjonsordre. Så la oss se, her oppe hadde vi jo også noen ordre da. Lag salgsordre. Og det er litt sånn i boka da, de har ikke vært helt konsistent, eller kanskje de har til og med gjort det med vilje da, at de, her står det jo lag salgsordre, men det er egentlig så kunne det ha stått godkjenn salg, godkjenn salg. Fordi at det er jo det samme, det er det som foregår når du lager en salgsordre, så er det salgsjefen som godkjenner salget, og når det er gjort så kan resten av bedriften levere. Men hvis ikke det er en godkjenning, så kan ikke de begynne å produsere eller pakke noe eller noe før de har fått en godkjenning på salget. Så vi ser i alle de her prosessene, så er det typisk en sånn forespørsel, og så er det en godkjenning. Og er det noen som har tatt sånn organisasjonsteori, så vet hva det heter, sånn at du minst, ja, mer enn en skal ta en beslutning da. Det er ikke sånn at en, som regel er det sånn at du må ha flere som tar en beslutning, sånn at du får en utøvende, en kontrollerende altså ansvaret for å gjøre ting, og så kontrollere ting er delt for å sikre seg at det gjøres skikkelig. Det har ikke jeg vært borte, ja, men det var noen som en gang som nevnte at det er en sånn prinsipp om arbeidsdeling i bedriftene, da, sånn at du sørger for at at ikke en får ansvar for alt. Så det kan vi se, så i salgsprosessen så har vi jo noen typisk jobb med tilbud og sånn, men så er det typisk noen som godkjenner salget. Sånn, det er andre personer, altså i produksjon, så har vi det samme noen som driver med, altså får inn ordret, altså godkjenner produksjonsordren her, og så er produksjonssjefen, og så andre som utfører produksjon. Så i innkjøp, så har vi noe lignende da, at vi har noen som ber om, du kjøper inn noe, men så har vi en som godkjenner innkjøp. Så det er liksom bygd opp på samme måten. Er det som avtaler salget? Ja, så kommer det. Altså her mottar kundeordre. Det som, altså her er det jo, det er mange skjær i sjøen da, holdt på å si, før du, altså de som selger har jo som regel veldig lyst til å selge da. Så de selger nesten til hva som helst og til hvilken som helst pris, men selvfølgelig i en bedrift så skal det jo leveres og så videre. Så det som veldig ofte skjer og som SAP er ganske god på da, det er sånn tidligere kundehistorikk. Hvis du ikke hadde betalt den forrige regningen din, så får du rett og slett ikke til å lagre salgsordren, for eksempel. Og altså, ja, så det med å følge opp kundene, det er og det er noen som hadde jobbet med SAP som sa at det var en av de styrkene med SAP da, at de hadde det med sånn
har et utestående betalinger da, sørge for at de har vært betalt før du får lov å selge neste gang. Og at det ligger automatisk inne i systemet med en gang du prøver å lage en salgsorder til den kunden. Hvis han har noe ikke betalte regninger, så blir det veldig vanskelig. Må du typisk ha godkjenning fra nivået over, eller kanskje to nivåer over. Og det er så tungvint at de fleste heller nei. Du må betale forrige regninger før du får lov å... Akkurat. Og hva bruker bedriften å gjøre, for det er et stort problem da. Så det er jo litt interessant i seg selv. Før levering. Nå får de 3 dager før, som de har 3 dager å betale på. Så må de ha betalingen dagen før vi skal levere varen. Hvis ikke så skal de egentlig små varen, men vi har fått til å styre og få innom betalingen. Sånn at vi får varen til. 3 dager var veldig kort, det er ikke 30 dager som var en sånn standard betingelse. Nei, vi må ha betalingen. Ja, men de som, må, som har... Har de problem? Ja. Akkurat. Ja. Nei, så, og det der er jo som kreditsjekk, og det ligger, ja, noen har automatisk bygd inn, SAP har masse moduler du kan kjøpe da for å sjekke det her, og det finnes jo egne program, så du vil sjekke det. Men etter hvert så er det jo blitt ganske mye jobb det der, og hvis du har et stort firma så er det jo, ja, det å så inndrive penger, det er hvordan du ofte så bare outsourcer og setter bort til, det er masse firmaer nå, sant, hva det heter for noe, er det noen som vet et sånt? Hva heter det? Credit One, er det de heter? Ja, mange sånne... Ja, vet ikke. De satt jo her borte, for eksempel, for... jeg tok med i fjor en kvittering fra... IKA-kjeden hadde jo hovedkontoret her borte, da, for... Ja, i hvert fall ikke hovedkontoret, men det er for innbetalinger. Selv kjørte SAP og greier, men så... Gikk sleit jo litt IKA-kjeden da, så de tok oss og la ned hele, fjernet hele greia da. De som, alle de som satt der borte og jobbet med å sende, registrere fakturer, sende ut alt det der, de ble sagt opp, og så kjøpte de tjenesten fra et eller annet sånn annet byrå da. Og det er verdt å merke seg at det er så utrolig lett å gjøre hvis du har et skikkelig ERP-system. For du kan bare, ja, vi skal snakke litt om, du kan bare da sette ut deler av prosessen til noen andre. Fordi at de jo bare kobler seg på via en terminal, så gjør du hele jobben og bare via noen andre, og hvis det er et annet firma eksperter på å drive inn penger av dem, slipper å sitte og tenke på juss og antall dager og sånn, så ofte vanlig at du bare selger fakturene dine og så til en litt lavere pris da enn det som de skyldte, sånn at de andre får litt igjen. Det skal vi se litt på slutten av forelesningen, skal vi se. Godkjent produksjon, og da når vi, det blir litt akkurat sånn så her da, godkjent salg, godkjent produksjon, og da kommer vi, da når vi godkjenner produksjon, så husker vi, da lagde vi jo en sånn produksjonsordre, men så lagde vi en ting til. Så husker jeg det var 2 dokument, for at vi måtte jo, når vi skulle produsere noe, så var det produksjonsordre, og så en... Ja, akkurat, en sånn liste over ting. Så når du gjør det da, så oppdager du plutselig sånn så her da, oi, vi hadde kanskje ikke nok på lager av de delene du trengte. Så da må du få et beslutningspunkt sånn så her da. Er det nok på lager? Så vi skriver det, så tar vi pause. Er det nok deler på lager? Da har vi ja og nei. Nei. Og da er det go. Ok, vi tar en pause. Ser vi på resten etterpå.